Sirkulasjonssystemet er kroppens transportsystem som forsyner alle cellene med næring og oksygen. Blodet frakter også avfallsstoffer vekk fra cellene. Sirkulasjonssystemet omfatter blodet, blodårene og hjertet. Blodet består av celler og stoffer som er oppløst i vann. De røde blodcellene inneholder hemoglobin som sørger for transport av oksygen. De hvite blodcellene er en del av immunforsvaret. Blodplatene er viktige for at blodet skal koagulere. Næringsstoffer og avfallsstoffer er oppløst i blodplasma. På sin ferd rundt i kroppen passerer blodet kroppens organer, for eksempel lungene, musklene, nyrene, tarmveggen, bukspyttkjertelen og leveren. Stoffer avgis og tas opp, slik at blodets sammensetning hele tiden varierer. Hjertet er en stor muskel som pumper blodet gjennom blodårene. I løpet av et kretsløp er blodet innom hjertet to ganger. En gang på venstre side og en gang på høyre side. Hjertemuskelen trekker seg sammen med jevn puls. Pulsen øker hvis det er behov for å øke blodstrømmen. Når vi er helt i ro, er pulsen lav. Hver gang hjertet trekker seg sammen, presses blodet ut i blodårene. Hver side av hjertet har ett forkammer og ett hjertekammer. Blodet kommer inn i forkammeret, presses over til hjertekammeret og forlater deretter hjertet. Det er klaffer som hindrer at blodet strømmer i feil retning. Det er ingen forbindelse mellom høyre og venstre side i hjertet. Når hjertet trekker seg sammen, øker trykket i blodårene. Denne trykkøkningen kan vi måle, og vi kaller det systolisk trykk. Blodårene som tar imot blodet kalles arterier, og de har muskelvev i veggene for å tåle trykket. Musklene trekker seg sammen og presser blodet videre. Mellom hvert hjerteslag synker trykket, og vi kan da måle diastolisk blodtrykk. Fra høyre hjertekammer går blodet til lungene gjennom det lille kretsløpet. Fra venstre hjertekammer ledes blodet til alle andre organer i kroppen gjennom det store kretsløpet. Arteriene deler seg opp i mindre og mindre årer, slik at blodet fordeles til alle organene. I hvert organ blir blodårene veldig små, og de har tynne vegger som slipper blodplasma gjennom. Dette kalles et kapillær. På grunn av trykket fra hjerteslagene presses blodplasma ut av kapillærveggene og blander seg med vevsvæsken som omgir cellene utenfor blodåren. Cellene kan nå ta opp næringsstoffer og oksygen som blodet hadde med seg. I enden av kapillæret presses vevsvæske tilbake i blodåren. Avfallsstoffene i vevsvæsken følger med. Overskudd av væske blir fraktet bort gjennom lymfeårer. Blodårene som går ut fra et kapillær kalles vener. Venene fra de ulike organene går sammen til større og større årer. På venesiden er blodtrykket lavt, og det er musklene som ligger rundt venene som presser blodet tilbake mot hjertet. Dette kalles muskelvenepumpen. Klaffer sørger for at blodet ikke strømmer feil vei. Blodet ledes tilbake til hjertets forkammere, derfra sendes det til hjertekamrene og sendes i kretsløpet på nytt med høyt trykk.